Hei folkens, Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det endelig fredag igjen, og jeg kjører på med Survival Games i dag. Folkens, husk å ta, slå meg selv. Husk å ta og sjekke ut linken nede i beskrivelsen. Der har du faktisk link til vår egen butikk hos Komplett, nemlig komplett.no/newbreak. Der har du muligheten til å ta og sjekke ut de nye t-skjortene og hettejakkene hvis du er keen på det. Uansett folkens, vi skal ta og spille litt Survival Games. Så ja, la oss egentlig bare hoppe rett inn i det. Så da kjører vi på. Vi er på Catching Fire-mappet. Jeg tenker jeg skal ta og kjøre veldig, veldig rolig og veldig, veldig forsiktig i dag. Rett og slett fordi jeg har litt noia, en litt sånn dårlig følelse. Jeg tror det er veldig mange teams ute og går i dag. Oi, ser man det. Veldig, veldig bra start så langt. Vi får bare håpe at vi klarer å vedlikeholde det, at vi faktisk fortsetter å få fine ting. Skal vi ha noe mer rustning da, og så skal vi ha mat. Det er det vi ser etter nå. Det er ingen som følger etter meg, det er sinnssykt bra. Det er bra da, det er herlig. Der er den siste, der er det også en kar, og han har gullsko. De skoene har jeg veldig lyst på. Men der er det også en gærning med full rustning da. Det er litt skummelt, det er veldig skummelt egentlig. Så vi tar og stikker vekk derifra. Her er den siste, ser jeg. Vi kan ta den. Fikk vi en hjelm, det er godt å ta med oss videre. Veldig godt å ta med oss videre. Nå mangler vi bare bukser. Og det får vi ikke der. Vi får ikke det helt enda tydeligvis. Vær så snill, Minecraft Gud. I need you. Ok. Skal vi se. Ok, han der kommer nok til å ta meg ut. Jeg visste det. Jeg visste det der kommer til å skje. Jeg skjønte det der kommer til å skje. Ja, ja, vi får jo bare ta og finne en ny lobby da, så får vi ta og se med og overleve enda litt lenger enn det jeg gjorde der. Så da kjører vi på igjen. Vi får ta og håpe at det går litt bedre. Da fikk vi en fisk, vi fikk en cookie og en gold ingot. Det er jo alltid koselig å få litt mat i hvert fall. Kanskje den gyllene fisk, eller lykkefisken, eller den hellige fisk er det vi pleide å kalle det. Sånn var det. Vi pleide å kalle det den hellige fisk. Vi får håpe den ta med oss videre til seier. Da fikk vi noen swag pants, de kan vi ta på oss. Ja, egentlig så kan vi fortelle, eller jeg kan fortelle litt hva som skjer for tida. Fordi, oi, hjelpes. Nå tar jeg skade. Det er ikke noe moro i det hele tatt, så vi må prøve å komme oss vekk fort som fisk. Fy, yes. Jeg har lyst til å fortelle litt hva som driver skje for tida, fordi nå sitter jeg og lager masse videoer, rett og slett fordi jeg skal ut og reise litt. Jeg skal nemlig til Los Angeles. Jeg vet ikke helt hvordan man uttaler det helt riktig, altså. Men jeg skal i hvert fall til LA i California i USA, fordi jeg skal nemlig på en messe der borte som heter E3. Det er en av verdens største spill- og teknologimesser, hvor jeg har blitt invitert ned, fordi jeg skal ta og jobbe litt derifra. Så forhåpentligvis så kommer jeg til å få muligheten til å filme litt derifra, og lage noen daglige vlogger eller bloggposter eller et eller annet, bare for å oppdatere dere litt på hva som skjer borte i USA. Det hadde vært utrolig fett om jeg fikk muligheten til det, så det skal jeg ta og sjekke opp. Og det som egentlig skjer der er at jeg er så heldig at Ubisoft har lyst til å ta med meg dit. Og da skal jeg få lov til å spille de aller, aller nyeste spillene som Ubisoft har klare. Så det blir sinnssykt spennende. Oi, der oppdaget de meg. Så det er ikke bra. Det er absolutt ikke bra. Ja. Ok. Hva er det dere driver med? Hjelp! Hjelpes! Åh, hvorfor må alltid folk gå etter meg? Sånn er det, ja. Så jeg skal få lov til å ta og teste de aller, aller nyeste spillene som Ubisoft har laget. Altså, de lager jo spill som Far Cry, som... Vær så snill, kompis. Vær så snill. De lager spill som Far Cry, de lager spill som Assassin's Creed, og der døde vi igjen, så da er vi nødt til å hoppe over til en ny lobby, men det går fort. Yes, og da er vi tilbake, så nå skal jeg bare konsentrere meg litt, fordi jeg har lyst til å løpe inn i midten, og for å se om det er noe spennende, og det var det, men jeg fikk ikke tak i noe, typisk, yes. Så Ubisoft lager spill som Assassin's Creed og
Just Dance og masse forskjellige fete spill. Så jeg veldig spent på hva de kommer til å bringe nå på årets E3. Og hvis du lurte, så starter E3 12. juni og varer helt til 16. juni. Så det tror jeg blir utrolig fett. Jeg gleder meg veldig til å dra til LA igjen, og jeg kommer så klart til å filme litt derifra. Jeg bare håper at jeg får filmet nok, at jeg får sett på alle standene, og at jeg får filmet på standene og alle eventene jeg skal på, og sånne greier. Så det er jeg veldig, veldig spent på, og jeg gleder meg veldig. Jeg har aldri vært på det stedet før, jeg har aldri vært på den messa før. Altså, jeg har vært i LA før, men jeg har aldri vært på den messen før. Så det blir veldig nytt for meg, og det blir veldig kult. Jeg gleder meg ekstremt til å dra dit. Og så håper jeg så klart på å se på all ny teknologi som kommer, altså type hardware og PC-komponenter og andre spill som også kommer fra andre utviklere. Det gleder jeg meg veldig, veldig til. Så jeg tror det kommer til å bli en helt fantastisk opplevelse. Jeg skal jo så klart ta med dere på den reisen. Og jeg reiser jo da hjem igjen fra LA den 16.6, altså 16. juni. Og da lander jeg i Norge cirka 17. på morgenen den 17. eller kvelden den 17. juni. Og ja, når jeg da lander i Norge da, så skal også kjæresten min ha landet samtidig som meg. Siden vi skal da møtes, skal vi se, nå må jeg konsentrere meg litt der. Vi skal nemlig møtes, fordi vi skal reise sammen til DreamHack dagen etterpå. Den 18.6. så reiser jeg til DreamHack sammen med kjæresten min, og der skal vi være til tirsdag 21.6. 21. juni. Så det er en ganske travel tid for meg akkurat nå, men derfor tar jeg og lager dobbelt opp med videoer hver dag nå, sånn at fremover så kommer jeg til å ha masse videoer på kanalen, sånn at vi ikke går noen dager uten. Og det er veldig, veldig viktig for meg, det er sinnssykt viktig for meg at dere får innhold hver dag som dere kan se på. Det betyr alt for meg. Så det er sinnssykt viktig. Og utover det, så skal jeg hjem den tirsdagen, og da skal jeg tilbake og produsere videoer igjen. Og når videoer er produsert igjen, så begynner datoen å nærme seg 25.6. Og 25.6. er en sinnssykt viktig dag, folkens. Den må dere ta og skrive ned. Fordi jeg skal nemlig være programleder på NRK 3 sammen med Niklas Bårdli fra verdens rikeste land. Og vi skal lede en 12-timers livesending på NRK 3, som skal være et minutt-for-minutt-program hvor vi skal bygge hele Norge i Minecraft. Det er ganske fett. Så det er litt sånn hysj-hysj, tror jeg. Jeg spiller jo inn det her ganske lenge før jeg faktisk får vite om jeg har lov til å si det eller ikke, men det kan være vår lille hemmelighet. At jeg har sagt det. Det er bare 9 spillere igjen nå. Der er det en gærning. Wow. Skal vi se om jeg klarer å gjøre noe med han? Nei, det gjorde jeg. Særdeles ikke. Absolutt ikke. Dessverre. Beklager. Jeg klarte det ikke. Men ja, det er i hvert fall sånn det ser ut for meg fremover. Det høres sikkert super hektisk ut. Og det er det faktisk også. Men jeg er stortrives med det. Jeg synes det er superkoselig at vi faktisk skal gjøre så sinnssykt mye fett sammen. Jeg håper jo på å se dere på livesendingen som jeg skal være programleder for sammen med Niklas Bårdli. At dere kommer innom, fordi vi kommer til å ha live Q&A der. Så hvis du har noen spørsmål til oss, så er vi veldig glad for å få de. Så still oss gjerne masse spørsmål, så kommer vi til å svare på alle de spørsmålene så godt det lar seg gjøre. Jeg kan ikke love at vi kommer til å svare på alle, men jeg kan love det at vi skal gjøre vårt aller aller beste på å sørge for at dere er fornøyde. Det er det viktigste for min del. Det er det desidert viktigste for min del. Vi ser om Joakimsen skal klare å komme opp her da. Og så er det det vanskelige problemet der sånn. Åh, der klarte jeg det faktisk. Det er første gangen jeg har klart den der. Skal vi se, der klarte vi den. Og vi klarte den. Og denne. Åh, fy søren. Det var vanskelig her.
Skal jeg oppå her nå da? Hvor er det jeg skal nå da? Hvor er det du skal ha meg nå da? Jeg kan ikke hoppe dit. Hvor er det han da? Jo, jeg skal kanskje hoppe opp på den. Der, ok. Sånn var det. Og så skal jeg hoppe opp på der. Ok. Hoppe dit går det ikke an å hoppe, men skal jeg hoppe bort dit? Det er jo sinnssykt langt. Hæ? Oh my god. Nei, det gikk ikke så lett. Men jeg var så nærme da. Skal vi ta og prøve en siste gang nå? Vi prøver en rask gang her nå. Du kødder. Beklager, folkens. Det gikk ikke veien. Virkelig. Men jeg klarte å komme meg under broa da. Ja. Så som dere skjønner, så er det ganske travelt for meg om dagene. Den episoden her, det funket jo ikke i det hele tatt. Det var ikke noe bra survival games gameplay, men jeg håper dere koser dere allikevel med en liten sånn pratevideo da, hvor vi faktisk prater litt om hva som skjer, og at det er noe spennende greier på gang, og det er noen reiser, og vi skal lage noen kule videoer sammen, rett og slett. Så, og ikke minst at jeg skal være programleder for NRK 3, det gleder meg veldig, og jeg håper på at dere kommer og ser på det programmet, siden det tror jeg blir dødskult altså. Vi har veldig mye kult på lager, som jeg tror dere kommer til å digge. Så dere får få med dere hele familien og sette av datoen 25.6. og se den direkte sendte programmet som jeg og Niklas Bårli skal være programleder for. Det er helt, helt rått, altså. Det gleder jeg meg utrolig stort til. Uansett, folkens, tusen, tusen hjertelig takk for at du tok tiden din til å se på denne videoen her. Det betyr utrolig mye. Sett gjerne igjen en tommel opp og abonner hvis du ikke har gjort det. Og del gjerne videoen til de du kjenner som kanskje har lyst til å vite at jeg skal være programleder på NRK 3. Det kommer til å bli dødskult. Uansett, folkens, stay awesome, for det er dere. Og ha det bra.